Jeg synes det er veldig hyggelig å bli invitert. Og jeg, som dere skjønner, så brenner jeg for dette med forebygging og tidlig intervensjon. Og hvis jeg gis muligheten til å snakke med og snakke i forsamlingen der det er andre som brenner for det, så svarer jeg som oftest ja. Atferdsvansker. Det er jo et begrep som vi bruker veldig mye. Vi bruker det i dagligtalen, vi bruker det til å beskrive unger vi ser og hører rundt oss, og kanskje våre egne også. Og vi bruker det også i klinisk sammenheng, som en diagnose. En diagnosekategori som innebefatter ulike typer atferdsvansker. Og for ikke å bruke for lang tid på diagnosesystemer og hva er kriteriene for å bli definert inn og ut av disse kategoriene, så vil jeg først bare starte med å definere atferdsvansker sånn som jeg bruker det i den første delen av foredraget mitt, som de vanskene som er diagnostiserbare. Vi har jo det vi kaller trassforstyrrelser. Det er jo typisk atferd som vi ser hos spesielt små unger, og spesielt i trassalderen. Så de som har erfaring med det, de kan være ganske sikre på at de vet hva jeg snakker om. Men det er jo typisk hyling, banning, dytting, litt knuffing, slag kanskje av og til, spark. De små ungene har en litt sånn mildere versjon. Disse vanskene, hvis de får utvikle seg, så kan de bli verre og verre. Og da har vi en kategori som vi kaller for alvorlige atferdsvansker. Og det er typisk en mer alvorlig atferdsproblematikk med slag, spark, mobbing. Det kan være bruk av våpen. Det kan være å være slem med dyr, ondskapsfull, hærverk, være ute om netteren. Disse to kategoriene er de viktigste kategoriene vi bruker i dag. Og det som vi ser, det er at hvis unger debuterer før tiårsalderen, så er det dårligere prognose. Hvis de på en måte får gå ifra disse mindre alvorlige trassforstyrrelsene og inn i kategorien alvorlige atferdsforstyrrelser, da er det absolutt grunn til å bekymre seg. Kommer tilbake til antall og hva som karakteriserer dem. Men det som jeg vil at vi skal starte med å tenke på, det er hvordan er det å være et sånt barn som dette her, som gjør disse tingene, som slår og sparker og kaller og banner. Og det oppleves veldig tungt for disse ungene. De er veldig ofte sint. Mange ganger så forstår de ikke hvorfor de er sint. De er trist. De er fortvila. Det er veldig slitsomt for dem. De er upopulære. De opplever at livet går dem imot. Urettferdig er et ord de ofte bruker. Ting er urettferdig. De får bestandig kjeft. De syns at veldig mange dagligdagse situasjoner i hverdagen er ubehagelige. De opplever at de mislykkes. De har et veldig dårlig selvbilde, disse ungene. De har vondt i magen når de går på skolen. Og de gruer seg til veldig mange av de tingene de skal gjøre. Og det neste spørsmålet er, som vi skal tenke over nå før vi starter med de utrolige årene, det er hvordan tror dere det er for foreldrene til disse ungene. Hvordan er det å være forelderen til en av disse ungene? Jo, dette er foreldre som veldig ofte føler seg sint, men de er fortvila. De er trist. De føler også at de mislykkes. Uansett hva de prøver, så opplever de at det blir feil. Feil i forhold til seg selv, feil i forhold til ungen, feil i forhold til partneren, feil i forhold til assistentene i barnehagen, feil i forhold til lærerne, feil i forhold til familiens venner, feil i forhold til naboene. Det blir feil. Ingen forstår dem.
De har ingen å snakke med. Det er en veldig vanskelig livssituasjon for dem. Det er i denne konteksten jeg nå skal snakke om styrking av foreldrekompetanse og hvordan vi kan bruke foreldrene som utgangspunkt for å hjelpe ungene, men til å hjelpe disse familiene. Hvordan oppstår atferdsvansker? Det er flere årsaker til utvikling av atferdsvansker, og dette er den mest kjente modellen som vi bruker på dette feltet. Vi snakker om at både barnet, foreldrene og den sosiale konteksten rundt ungene spiller inn og bidrar på en sånn måte at unger settes i risiko for tidlig debut med atferdsvansker. Skole og venner ligger inni her og medierer og på en måte påvirker utfallet. Men jeg skal ta disse hver og især. De mest kjente risikofaktorene hos ungene selv, det er de. Jeg vet ikke om dere ser slidene mine godt. Det var litt utydelig for meg når jeg satt bakerst i stad, men alle disse blir lagt ut på internett etter konferansen, så ikke skriv for mye. Unger som er født med et heftig temperament, de er i risiko. Og dere vet at temperament, det er jo en medfødt egenskap, en karakteristika som også er veldig genetisk betinget. Og man kan ha et veldig lett temperament, man kan ha et vanskelig temperament, og man kan ha et temperament som er sånn at det tar litt tid før du klarer å varme denne lille ungen opp. Men i tillegg til temperament så vet vi mye om at det er hvordan foreldrene klarer å matche ungene sitt temperament. Det er veldig viktig. Sånn at i det du får en sånn mismatch mellom barnets temperament og foreldrenes evne til å takle det temperamentet som dette barnet faktisk har, der kan det oppstå veldig mye. Jeg bruker ofte å ta eksempelet kolikk. Et nyfødt barn. Det går noen uker, og så begynner hun å skrike. Og skrik, og skrik, og skrik. De her ungene, de skriker veldig lenge. De skriker veldig ofte. Og foreldrene blir utslitt veldig fort. Det å få til å matche ungens temperament, barnets behov med kolikk, i en situasjon der det er veldig mange andre ting i hverdagen og om natta som foreldrene skal mestre, det er vanskelig. Og dere skjønner at i sånne pressede situasjoner, men også i andre situasjoner, så er det å få til den matchen mellom barnets behov og at det er foreldrene som må gi dem det, det kan være veldig utfordrende. Videre er språkforsinkelser en risikofaktor. Det er en av grunnene til at vi tester småbarn så omfattende på språkutviklingen deres. Fordi at vi vet at sen språkutvikling og språkvansker, det predikerer veldig mange andre dårlige utfall enn bare på språkutvikling. Manglende sosiale ferdigheter. Dere har sikkert alle møtt unger med svake sosiale antenner. Det virker som at de ikke er så veldig lange i antennen. De sitter ganske nært kroppen, og disse ungene må veldig ofte få forklart ting på en veldig direkte måte, sånn, eller mindre blikk til blikk, nært den voksne. Vi har også noe som vi kaller for attribusjonsfeil, og det er jo typisk de her ungene som fortolker nøytrale stimuli rundt seg som negative eller aversive stimuli. Det er sikkert mange som har sett de her ungene som går i gangen på skolen, og så er det noen som helt tilfeldig, og uten å gjøre det med vilje, dulter borti dem. Og hvor disse ungene med attribusjonsfeil
Den vil si, «Hei, hva faen det du holder på med?» De tolker det som noe negativt, ikke som en tilfeldig hendelse som var helt nøytral. Unger som har reduserte ferdigheter i problemløsning, som gjør ting på en måte, og som hvis ikke den måten funker, så gir de opp. De har ikke noe variasjonsspenn i hva slags ulike måter de prøver å løse det samme problemet på. Og selvfølgelig unger med dårlig selvkontroll. Det kan være utålmodighet hos de helt minste ungene, men denne egenskapen der du må få tilfredsstillelse. Nå! Du kan ikke vente på et svar. Ja, får jeg gå på kino? Ja, men jeg må snakke med han pappa. Nei! Det går ikke å vente. Det må være nå! Jeg må ha svar nå! Og skolevansker. Skolevansker som språkvansker predikerer en hel haug med problemer hos barn. Så dette er egenskaper hos barnet som fører inn i det vi ser som risiko for utvikling av atferdsvansker. Og så er det mange risikofaktorer som er knyttet til foreldre og familie. Og den aller første er den vi har forsket aller mest på. Hvis dere går inn og søker på Conduct Disorder på Google, som er den engelske betegnelsen for atferdsvansker, så finner dere flere millioner treff. Dette har vi forsket mye på, vi vet veldig mye om det. Og det som er det klareste funnet i forskningen, det er at røffe oppdragelsesmetoder setter barn i risiko for utvikling av atferdsvansker. Altså strenge foreldre som er lite fleksible, som ikke er konsekvent, som er straffende og som bruker vold, gir dårlig utfall. Også dette med tilknytninger mellom barnet og foreldrene er en viktig risikofaktor. Og disse tilknytningen av kvaliteten utrygg og desorganisert er det unger som står i spesiell risiko. Høyt konfliktnivå mellom foreldrene også. Det er jo en av grunnene til at bare i løpet av de siste årene er det norske lovverket endret sånn at unger skal få mer beskyttelse på grunn av at høyt konfliktnivå mellom foreldre det har veldig dårlig utfall for barn. Spesielt ser vi det i skilsmissesaker, men også i veldig mange barnevernssaker i Norge så er foreldrene, de foresatte sine konflikter, utgangspunktet for skjev utvikling hos barn. Det kan være misbruk av partner, lite støtte hos partner, skilsmisser, uenighet om barneoppdragelse, og selvfølgelig også vold og mer ekstreme former for konflikter. Stress hos foreldre og generelle belastninger, det er også en risikofaktor. Jeg bruker å tenke på det når jeg liksom passer om ettermiddagen for å nå den første treningen til hun minste og skal skynde meg videre og nå den neste treningen for hun eldste. Og så skal jeg skynde meg og hente hun minste for så å rekke og plukke opp hun eldste. Og helst skal jeg gå tur med hundene inni der også. Hva er det vi holder på med? Og dette det finner vi igjen i forskning. Og selvfølgelig de som veldig mange kjenner, lav sosioøkonomisk status, fattigdom, det er en risikofaktor. Depresjon hos mødre og også andre psykiske lidelser, selv om depresjon i all særdeleshet er den som i forskningslitteraturen er best beskrevet. Og kriminell adferd og rusbruk. Det var jo foreleserne foran meg også inne på. Men det vi snakker om her, det er jo hvordan foreldre modellerer, eller hvordan deres belastninger også blir ungene sine belastninger. Så er det en del risikofaktorer i miljøet. Det kan være dårlig skolemiljø. Det er faktisk et problem. Det er faktisk veldig viktig når det offentliggjør store undersøkelser i Norge om hvor utbredt det er med mobbing og plaging. Hvor mange unger som ikke egentlig trives på skolen. Det er veldig alvorlig.
fordi at dårlig skolemiljø predikerer mange uheldige utfall sosialt og psykisk for barn. Det å ha adferdsavvikende venner, det er en kjent risikofaktor, og det er vel kanskje en av grunnene til at institusjonsomsorgen innenfor adferdsområdet så fort og så omfattende ble bygd ned. Jeg selv jobbet på barnehjem i Tromsø i 10 år og sprunget etter unger som tente på med lighter det de kunne finne og plukket dem ned fra taket i lag med politiet. Og det var, vi trengte ikke å lese forskningslitteratur en gang for å finne ut at når du plasserer 6 sånne i lag, så er det dømt til å gå galt. Det handler ikke om hvor jævlig ungene er, det handler bare om at sånt gjør man ikke. Så det vet vi veldig mye om i dag. Også dårlige nabolag, fattigdom, lite sosiale og kulturelle ressurser i lokalsamfunnet, og det å være stigmatisert gjennom etnisk gruppetilhørighet eller å ha minoritetsbakgrunn. Det er kjente risikofaktorer. Og det er sånn at du kan jo ta en av disse ifra lista mi og finne at ja, men den har jo jeg. Og så tar du en til og sier du, ja, men den har jeg jo. Og det er sant. Vi lever alle med flere risikofaktorer til stede i livet vårt. Og problemene, de oppstår gjerne når det er mange risikofaktorer som er peilet opp på hverandre, sånn at det er den totale belastningen som gjør forskjellen. Altså det er først og fremst kombinasjoner av flere uheldige faktorer som utgjør en risiko for avvikende utvikling på adferdsfeltet og på andre felter innenfor det med psykisk helse. En enkelt risikofaktor er sjelden potent over tid, men det er opphopningen når de både har foreldre som ruser seg, presterer dårlig på skolen, har problemer med språklig artikulasjon, velger venner som har adferdsproblemer, er fattig og bor i et veldig dårlig nabolag. Da ringer alarmklokken våres. Og det er sånn at antallet risikofaktorer, det er viktigere enn hvilken type risikofaktor det dreier seg om. Og det er derfor vi snakker om multipel risiko. Tilknytning for eksempel, som jeg snakker om, som vi er veldig opptatt av innenfor tidlig intervensjonsfeltet for barn og unge i Norge i dag, det er jo alvorlig. Men det er ikke så alvorlig som en opphoping av andre, mindre alvorlige risikofaktorer. Og så er det jo videre sånn at en ulykke kommer sjelden alene. Og det er jo det vi kaller komorbiditet på fagspråket. 20% av de som har alvorlige adferdsvansker har også depresjon. Kan diagnostiseres med en klinisk depresjon. 25% av de som har alvorlige adferdsvansker har også angst. Og 50% har ADHD. Nå har det vært mye diskusjoner rundt hvordan diagnostiserer vi ADHD, og er det en pålitelig diagnostisk kategori, eller er det lærere sine ønsker om å få ekstra ressurser inn i klassen, eller er det foreldre sine ønsker for å få barnet på medisiner? Det kan man diskutere i det uendelige, men det er et faktum at det er veldig høy samvariasjon mellom ADHD og den type forstyrrelser som går på hyperaktivitet og manglende konsentrasjon og adferdsvansker. Ja, så må vi jo spørre oss, hvor mange er det som har dette da? Hvor mange barn og unge snakker vi om? Er dette noe viktig temaområde å bry seg med og jobbe med? I en amerikansk studie så estimerer man at mellom 7 og 24% av alle 2-3-åringer har sosioemosjonelle vansker. Og når vi snakker om sosioemosjonelle vansker, så er det alltid sånn at det er adferdsvanskene som er det høyeste innslaget.
i den vide gruppa. Så over 50% av unger som i dag henvises til norske BUP-er har atferdsvansker som en av tre henvisningsgrunner. En britisk studie antar man at 15% av alle femåringer har atferdsvansker. Og i Norge har vi gjort flere studier på det de siste årene, og vi estimerer at mellom 4-5% av norske barn har atferdsvansker. Folkehelseinstituttet ved Arne Holte hevder at 15-20% av barnebefolkningen har psykiske plager og symptomer, hvorav så mye som 8% av disse plagene er diagnostiserbare. Og dette er et betydelig problem. Dette er et samfunnsproblem. Og det erkjente vi i Norge allerede på midten av 90-tallet. Vi så, norske helsemyndigheter så, at dette er en gruppe barn som det blir flere og flere av. Vi bruker mer og mer penger på å behandle og bygge opp institusjoner for disse ungene, og vi klarer ikke å hjelpe dem. Med det utgangspunktet så inviterte norske helsemyndigheter og forskningsrådet til en ekspertkonferanse i 1997. Og grunnlaget for den konferansen og den satsingen som sprang ut av konferansen, det var at man var enig om at vi har økt forekomst av dette problemet og en total mangel på effektive tiltak for å gi disse ungene og disse familiene et tilbud som faktisk virker. Og man bestemte seg i Norge da for at man skulle adoptere veldokumenterte intervensjoner fra utlandet. Og det var fokus på fire intervensjoner da. Det var de utrolige årene som da dekte de yngste ungene fra 3-8 år. PMTO, som dekte unger mellom 8-12. Og MST, som tok unger fra 12 og opp til 18. Alle disse tilnærmingene her har endret aldersspennet sitt, sånn at både alle sammen har gått lenger ned i alder og lenger opp i alder, bortsett fra MST, som fortsatt stopper ved 18 da. Og så også Marte Meo. Marte Meo kom litt etter, men er nå i full gang, og det gjennomføres en randomisert studie ved Universitetet i Trondheim på den metoden også. Og det som skjedde her på ekspertkonferansen, det var at man bestemte seg for å prioritere og satse masse penger på forskning og fagutvikling på disse fire intervensjonene. Og det skulle være høyt fokus på forebygging, og lavest mulig nivå for intervensjon. Og jeg skal i dag fortelle dere om de utrolige årene som jeg har hatt som utgangspunkt for min forskning. Presentere resultatene både fra hovedprosjektet i de utrolige årene i Norge, der man bruker metoden som en klinisk behandlingsform, men også skal jeg vise dere hvordan denne metoden kan brukes i en normal populasjon overfor alminnelige foreldre med alminnelige barn og redusere risiko for utvikling av atferdsvansker. De utrolige årene er utviklet av professor Carolyn Webster Stratton i USA. Det er et gruppebasert tiltak for barn i alderen 3-8 år, og det er empirisk veldokumentert som program. Det finnes mange randomiserte effektstudier, flere uavhengige replikasjoner, og en av de replikasjonene har vi gjennomført i Norge i et samarbeid mellom Universitetet i Tromsø og Universitetet i Trondheim. Dette er kanskje vanskelig for dere å se, men dette viser de ulike modulene i de utrolige årene-programmet. Vi har altså programmer både for foreldre, som er det jeg skal snakke mest om i dag, barn og personale i skolen, i SFO og i barnehage. Det programmet som er utgangspunktet for effektene på de utrolige årene, det er foreldreprogrammet.
du kan få mange tilleggseffekter med å kjøre disse andre programmene i barnehage og skole, og også små grupper med atferdsvanskelige barn. Men jeg har valgt å snakke med dere om foreldregrupper. Men det skjer veldig mye innenfor alle disse boksene i Norge, og jeg har fått streng beskjed fra senteret om at hvis det er noen på den konferansen, Charlotte, som jobber i skole eller barnehage, så må du si at vi har plass for flere deltakere i forskningsprosjektet vårt i skole- og barnehageintervensjon. Så nå har jeg sagt det. Jeg tenkte, for å anskueliggjøre litt hvordan disse boksene kan sette sammen, så skal jeg vise dere en film før jeg går videre. Den er cirka 8 minutter, og det er et opptak, en liten filmsnutt som Verdal kommune har laget for å vise hvordan de strategisk har satset på å implementere evidensbasert metode, de utrolige årene, for å forebygge atferdsvansker i sin kommune. Skal vi se. Der. Er du klar med lyd? Livet har mange faser. Som småbarnsforeldre kan vi føle at tiden går så alt for fort. Vi rekker knapt å se oss tilbake og tenke over hva de gylne øynene blir opplevd i dag. Skolebarnehageprogrammet i Norge, det
bare vært i Amerika, i USA så langt. Så det at vi springer oss og får med som forskningskommune på det som kanskje er litt spesielt i verden, er at det hele tiden har vært knyttet stor optimisme og bred enighet til arbeidet med oppvekstplanene. Jeg konstaterer på alle de planene som står i et gjenstendig kommunestyre. Og det, vi har jo 7 ulike politiske partier, både lærerstatter i kommunestyret, og jeg registrerer at det er stor grad av samstatter i satsingen. Det gir jo god forankring, både politisk og administrativt. Vi har flinke fagfolk på mange av de områdene. Og vi skal ha et langsiktig perspektiv. Det er mye av det som vi snakker om her nå, og i hvert fall det ser seg selv, det er vanskelig å nå i hvert fall. Det er vanskelig for meg liksom, å kunne lære på en dokumentasjon til kommunestyret at jeg skal få så mange millioner. Det tror jeg vi skal til den. Men det er skjedd at vi er høyt. For eksempel, vi er en av de kommunene i området her som legger høyest på bruk av spesialundervisningstida. I prosent av den samme ressursbruken vi får, for eksempel. Det må vi få med. Vi må gi det ressursbruket over til en tidlig forebyggende satsing. Så der skal vi bruke ressursbruk, skal vi ned på reparasjonssida, altså på spesialundervisningssida, hele høyere årstida. Vi trenger å bruke mer enn turen på førskole, barnehage, den type ting. Vi må se sammenhengene der, SFO, sammenhengen SFO, skole. Vi trenger å se, for eksempel, hel skolesamarbeidet, trenger å vektes opp. Det er mange som er trøp, og som vil ha veiledning, og som vil ha et samspill mellom fagpersoner og for eksempel her i foresøster. Vi trenger å se overgangsfasene mellom barnehage og barneskole, mellom barneskole og ungdomsskole, eller ungdomsskole og barneskole. Her er det mye å gå på når det gjelder det neste, ikke minst med informasjonsutdeling. Men hva sier foreldre som har vært med på kurset så langt? Mona Skjerve er førskolelærer og mamma til 2 barn, hvorav den ene har bytt på en del utfordringer for foreldre. Det skjer store utfordringer. Det er først og fremst en bevisstgjøring til meg selv. Jeg ser meg selv mye bedre enn jeg gjorde før. Først var jeg veldig snart å si at jeg har en unge som sommer, eller jeg har en unge som blir fort sint. Jeg har 2 forskjellige unger, så jeg har en som blir fortere sint enn en annen. Men jeg har jo gått noen runder med meg selv, inn i meg selv, faktisk sett på hva er det som jeg er, at jeg reagerer sånn som jeg er, for ungen trykker på knapper til meg, og når jeg får min reaksjon, så får jeg sin reaksjon, og så bare går jeg videre. Det er bare på seg, så blir det negativt. Jeg sammenligner litt i gangen med det at kanskje det er rar sammenligning, men du skal leie en hest ut av en bås. Så hvis du går foran en hest og drar den i tøyene, så kan du få en stress av den. Du risikerer at den faktisk, når du går foran, så kan du risikere at den ringer deg ned. Og det vil faktisk ikke mye gjøre, og til slutt, hvis du ikke stopper opp litt i gangen. Så det jeg sammenligner med er at du går i siden, du helt fremdeles i tøyene, men du helt fremdeles blir slakker. Ikke skyndstrøm, men helt fremdeles. Man kjenner at du er der, og det er sånn man kommer nå. Du har hele hånda på tryggen på ungen. Du presser ikke, du puffer ikke for å få det til å gå, men du har hele hånda der som kjenner at du er der. Skaper trygghet. Og kan gjøre det over tider, når at ungen kjenner at den trenger hjelp. Men det skjer jo som foreldre, så skjer det fort om ungen din trenger hjelp. Da stopper du opp, og jeg er det. Og vil ungen prøve selv, så må hun jo få lov til det. Hovedsakelig så er det jo snakk om at han får prøve litt å glemme. Men samtidig at du er der, når du er der under det du driver. Foreldreprogrammet skal fortsette. Samtidig begynner vi en omfattende prosess med å skolere pedagogisk personale på samtlige skoler og barnehager i Lærdal. Det vil ta litt tid, men en tverrfaglig positiv giv gjør at folk gleder seg til å ta fatt på prosessen. Tillitsvalgt viser Lærdal er optimistisk, og som tidligere ansatt i oppvekstsektoren i kommunen har jeg ofte tenkt på behovet for kursing. Skaffer du deg rom, så går du på kurs og er i rådningskirke i mange år for å ta imot en sånn ny familie. Men skal du ha lykkebarn og spille familie på skikkelig, så er det ikke noe kurs til gruppe.
Så skal vi se om jeg klarer å komme meg tilbake til der vi var. Ja. Fikk dere kanskje litt en sånn smakebit på hvordan dette kan operasjonaliseres og se ut i en kommune som har tatt en av disse programmene til seg. Denne foreldrepyramiden den er så liten at jeg har prøvd å sneke meg rundt på alle sine pulter og lagt den ut. Vi har en foreldrepyramide for skole-barnehageprogrammet og en foreldrepyramide for foreldreprogrammet. Men den som er oppe her, den kaller vi da foreldrepyramiden. Og de som har den foran seg vil se at her ligger det på foreldresiden mange foreldreferdigheter og strategier som foreldrene gjennom dette, denne intervensjonen får opplæring i. I første rekke så handler det om å bygge positive relasjoner mellom foreldre og barn. Dere ser nede, så står det å snakke med ungene og lytte til dem, løse problemer med dem, leke med dem er veldig viktig. De tre første møtene av 12 går med på å lære foreldre å leke. Jeg skal komme tilbake til det. Og det å vise medfølelse. Så kommer det videre opp her, belønninger, ros, oppmuntring. Og hele poenget med dette det er at det er en pyramide. Veldig mange foreldre, når de kommer på kurs, som har sånne unger som jeg fortalte om i begynnelsen, og som har det sånn selv som jeg snakket om, de blir råprovosert når de kommer, og så kommer vi trekkende ut med en kasse med Duplo og skal leke. Men i granskauen, det var jo ikke derfor jeg kom hit. Jeg kom jo hit for at han hyler de verste ukvemsord etter meg på OPS. Jeg kan jo ikke ha ungen med meg ut, det er jo helt håpløst. Det er jo derfor jeg er kommet på kurs. Det er det jeg vil ha opplæring i, sier foreldrene. Og hvor vi lærer dem, hvis dere snur på kortet, så ser dere den sparebøssa. Vi lærer dem at vi er nødt til å ha penger på kontoen. Vi er nødt til å ha en flytbar flåte hvis vi skal ut i stormen med den flåta og ri av stormene når han eller hun er vanskelig, eller når vi skal gjøre uttak og få dem til å gjøre sånn som vi bestemmer at de skal gjøre. Så vi forklarer foreldrene at denne pyramiden, hvis den hadde vært stilt på hodet, og vi hadde begynt der dere vil at vi skal begynne, nemlig med konsekvenser for negativ adferd, effektiv grensesetting, det å takle det de er kommet for. Hvis vi begynner der, så tipper selvfølgelig hele pyramiden over ende. Så vi må begynne i bunn med å bygge opp relasjoner, bygge opp et samarbeid som har skranta kanskje over år. Og det vil være grunnlaget for når vi kommer inn i den delen av kurset hvor vi skal håndtere negativ adferd og barnets adferdsvansker. Må jeg skynde meg, jeg trodde jeg hadde en hel time. Kursene er bygd opp sånn at det er 10-14 foreldre i hver gruppe. Det betyr altså 5-7 unger representert i hver gruppe. Foreldre oppfordres til å komme sammen, også dersom de er skilt. Hvis de ikke ønsker det, så oppfordrer vi foreldre til å ta med seg noen som kan støtte seg. Det kan være en venn, eller en nabo, eller bestemora til barn. Eller. Vi møtes en gang i uka, 2 timer, og gruppemøtene ledes av 2 sertifiserte terapeuter. Og det legges til rette på alle mulige måter for at foreldrene skal kunne komme. Vi ordner med mat, vi ordner med transport, vi ordner omsorg med barnevakt. Det er fokus på både tenking, følelser og adferd. Det er utviklingspsykologisk basert, så det betyr at manualen inneholder eksempler og aktiviteter som både skal være meningsfullt og nyttig for foreldre som har en 3-åring og for de som har en 8-åring. Programmet er empirisk støtta, det kommer jeg også tilbake til. Og det er vekt på terapeutiske samarbeidsprosesser. Vi sier at dere er ekspertene på deres unger, mens gruppelederne er eksperter på utviklingspsykologi og barns generelle utvikling.
Så de der to ekspertisene må forenes og deles gjennom kurset. Og det er også fokus på selvstendighet. Foreldrene skal læres opp til selvstendig å kunne bruke den verktøykassa som de får i løpet av kurset. De skal kunne bruke alle verktøyene som er i kassen. De skal kunne vite hva slags verktøy de trenger i hvilke situasjoner. Og det kan gjerne også være forskjellig fra foreldre. Altså, far kan finne det nyttig med en type metoder, og mor finner det nyttig med en helt annen type metoder. De skal kunne lære seg å selvstendig bruke disse metodene. Og vi støtter den gruppeprosessen med å bruke veldig mye video. De får mye praktiske øvelser. Rollespill heter det med et mer upopulært ord, så det har jeg lært meg å ta ut. mange repetisjoner. De får hjemmelekse. Og de blir også kontaktet imellom gruppemøtene av både gruppeledere og det vi kaller sånne buddy calls. Eller de blir satt sammen med noen på kurset som de har noe til felles med. Og så får de i oppgave å ringe hjem til hverandre og støtte hverandre med oppgaver som de har i hjemmelekse. Så utstrakt bruk av støtte i gruppa. Og det er mange temaer her. Men vi starter med kunsten å leke med barnet ditt. Og det er vanskelig for mange foreldre. Vi lærer foreldrene at de må la barnet ha ledelsen i leken. La barnet bestemme. Lek er et område der ungene faktisk kan bestemme. Det er ikke farlig. Bensinstasjonen kan være på toppen av sykehuset når du bygger Lego. Det er helt greit. Alle rommene i dukkehuset trenger ikke å være møblert før vi kan begynne å leke. Så det å lære foreldrene at la ungene styre, gjør det ungene sier at dere skal gjøre. Og da lærer foreldrene også å modellere det og gjøre som de blir bedt om. Vi lærer foreldrene kunsten å rose riktig. For eksempel, hold rosen ren. Jeg lurer på om jeg har en slide på det. Her sier faren til gutten, takk for at du la tyggisen din i søppelbøtta og ikke klinte den under bordplata sånn som du bruker. Hold rosen ren. Sett punktum når rosen er sagt. Ikke kom med masse sånne underfundige beskjeder som skal si noe om de forhåpningene du har for fremtiden. Det gjelder jo oss også. Hvis sjefen kommer inn og forteller at vi hadde gjort en kjempegod jobb med å lage det referatet eller summere opp innholdet her, men ta nå rett alle de der grammatiske feilene, det var jo helt forferdelig å se, så er det jo det siste vi kommer til å huske, og ikke at det var en veldig god oppsummering. Enkle, små ting. Vi har liksom liste for hvert møte med strategier som vi lærer foreldrene opp til. Det å motivere barn gjennom belønning. Ikke ta positiv adferd som en selvfølge. Klapp, klem, smil. Vær der, belønn dem når de gjør noe som er ønsket adferd, og som du ønsker å forsterke for å få mer av den ønsket adferden. Vi lærer foreldre teknikker på hvordan de kan avlede unger når de holder på å bygge seg opp, og også ignorere adferd som egentlig ikke er så veldig alvorlig, men som er forferdelig irriterende. Bannskap, for eksempel. Bannskap er mulig å ignorere. Snu seg fysisk bort og aldri respondere på bannskap. Det er en veldig effektiv strategi i forhold til adferdsvanskelige barn. Og vi går videre til det å takle adferdsproblemer, teknikken tenkepause. Vi jobber med foreldrene i forhold til hvordan å kommunisere de voksne imellom, og vi jobber med problemløsningsstrategier i familien. Ja. Dette programmet er vel dokumentert. Det gir økning i positive foreldreferdigheter og selvtilliten til foreldrene. Det gir reduksjon i hardhendt oppdragelse, som var den viktigste prediktoren for utvikling av adferdsvansker. Det gir en øking i familiens kommunikasjon og problemløsning. Det gir en reduksjon i foreldres stress og depresjon hos foreldre. Det gir reduksjon i adferdsproblemer hos ungene. Og det gir en økning av samarbeidet mellom ungene i familien.
I den norske forskninga så er det sånn at resultatene viser at 60-70% av ungene er uten diagnose ved ett års oppfølging. Når disse resultatene forelå, det var sjokking. Det var på puls uka etter. Altså, her har vi en metode som faktisk klarer å gjøre noe for disse familiene med små barn som er helt ute av kontroll, og familier som ikke opplevde at de hadde noe reelt hjelpetilbud tidligere. 50% av disse ungene er også uten diagnose ved 5 års oppfølging. Selvfølgelig så ble det jo da vedtatt at denne metoden skal implementeres nasjonalt. Det er RKBU ved Universitetet i Tromsø som er ansvarlig for det, og det er Helsedirektoratet som finansierer. Og jeg tror det er nå over 200 organisasjoner, inkludert kommuner, som har implementert denne metoden. Så jeg begynte selv som gruppeleder for foreldregruppe og for dinosaureskolegruppe. Det var veldig tidlig i prosjektet på slutten av 90-tallet. Og mens jeg jobbet med dette, så begynte vi mer og mer å tenke på at dette, det må være virksomt også for andre foreldre med alminnelige barn. Og vi ble så fascinert av foreldrene som sa at «Men det her, det burde jo være et tilbud for alle. Herregud, vi får jo kurs i hvordan vi skal puste for å føde ungen, og den ungen kommer nå ut uansett kurs», sa de. «Så det her kurset, det burde virkelig være for alle.» Så det som vi gjorde da, i 2001, da initierte vi et prosjekt som vi kalte «Hvordan møter de vanlige utfordringer småbarn gir oss?» Et foreldresamarbeidsprosjekt. Og det var da et samarbeid mellom Tromsø kommune og Universitetet i Tromsø ved RKBU, som vi nå heter. Det ble finansiert av Sosial- og helsedepartementet den gang, Tromsø kommune og Universitetet i Tromsø. Og de som vi utdannet til foreldregruppeledere, det var helsesøstrene i Tromsø kommune, og så var det noen fra det fylkeskommunale barnevernet eller familievernet. Det vi gjorde, snart ferdig, det var at vi tok dette fullprogrammet som var 12-14 kurskvelder med hele den temarekka som jeg gikk gjennom. Så klippte vi programmet i to, så lagde vi et 6 ukers kurs der foreldrene kun lærte lek, ros og belønning. Det var ingenting om atferdsvansker. Det var faktisk et eksklusjonskriterie i prosjektet om ungene hadde atferdsvansker. De ungene de kjørte vi rett inn i fullprogrammet, sånn at foreldrene fikk all den hjelpen de trengte. Så kjørte vi kurs. Og vi hadde 3 hypoteser. Nemlig at kurs i barneoppdragelse styrker foreldrene sine positive oppdragelsesstrategier. Kurs i barneoppdragelse reduserer foreldre sine harde oppdragelsesstrategier. Og kurs i barneoppdragelse styrker foreldrene sin opplevde kompetanse, altså deres effektivitet og tilfredshet i foreldrerollen. Og det skjønner alle at hvis man får til det, så reduserer man de viktigste faktorene som predikerer tidlig debut av atferdsvansker hos barn i en normal populasjon. Og det var nøyaktig det vi fant. Signifikante forskjeller i endring mellom kursgrupper og kontrollgrupper på foreldrekompetanse. Den gikk dramatisk opp i kursgrupper, de positive strategiene til foreldrene. Og de gikk dramatisk ned de negative, røffe oppdragelsesmetodene. Mens at i kursgrupper så utviklet den seg, men den var signifikant forskjellig ved 1 års oppfølging. Det var også signifikante forskjeller i endring mellom kursgrupper og kontrollgrupper på effektivitet og tilfredshet i foreldrerollen. Hva er vel bedre å ha foreldre som opplever seg som
effektive aktører i sin rolle og tilfreds i rollen. Og disse forskjellene, de gjaldt ved postmål, som jo da var 6-8 uker etter kurset, ved ett års oppfølging, og vi nå ferdig med å publisere en oppfølging på 3-4 år. Forskjellene hold stand. Sånn at det som titelen for mitt foredrag i dag heter «Styrking av foreldrekompetanse forebygger adferdsproblemer hos barn», det er da også min siste slide. Implikasjonene av denne type intervensjon, det er at kurs i barneoppdragelse viser seg å være en effektiv måte å redusere harde og styrke positive oppdragelsestrategier og styrke foreldres kompetanse i foreldrerollen. Og denne forskningen viser at en lavdose intervensjon, vi snakker om 6 kurskvelder, jeg har 2 hunder, og jeg går på kurs hvert år med dem. 6 møtekvelder på barneoppdragelseskurs har potensial til å styrke foreldre-barn-relasjonen og foreldres oppdragelsestrategier på en måte som reduserer de risikofaktorene som vi godt kjenner til for utvikling av sosioemosjonelle og adferdsvansker blant små barn. Har vi råd til å la være? Takk for oppmerksomheten.